Madrox! Mer av dette! Snakk mer piss. Jeg elsker deg, Markus. Kan du ikke lage mer pissbrekk? Vær så snill. Så det viste seg at den pissbrekken jo, den slo veldig godt an. Og det er ganske bra. Fordi jeg syntes det var ganske gøy å lage de, og de var... Det tok ikke så lang tid å lage de heller. Så ja, pissbrekk nummer to. Pølse, potet, potet, potato, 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 spis en analfabet, eller bare ta Sprite og banan igjen, bare ikke noe morsfeit brød. Nei, lol, spørsmål, hva heter du på ekte? Det jeg heter på ekte, det er, ja, det er, det er, Markus Hannes. Hvilken klasse? Altså trinn, men gidder ikke å skrive trinn siden jeg allerede skrev klasse. Åja. Går du på? Jeg går i 3. Hvor mange år har du på ekte? På ekte, så er jeg 3. Hva er yndlingsboken din? Svar Peppa Gris. Nei, yndlingsboken min er ikke Peppa Gris. Det er Hakkespett-bok i Skog og Mark. Det er bok nummer 3 i Hakkespett-serien. Den er veldig bra. Her lærer du... Skal lese et utdrag. Hakkespettene kjenner naturen som sin egen bukselomme. De vet at den er full av liv og overraskelser av planter og dyr som alle har sine spesielle egenskaper og vaner. Bli med Ole Dol og Doffen når de viser deg denne fantastiske verden og lærer deg nye leker og annet spennende du kan gjøre. Du får det mer gøy enn du har hatt på lenge. Hørtes ikke det bra ut? Du kan få den boken på en bok. Hvorfor heter kanalen din Murdrox og ikke Regnbuer er fine? Jeg har ikke fjernet sånn, så hvorfor det er... Skal jeg... Ok, første gang jeg skulle spille World of Warcraft, så skulle jeg finne navn på en karakter. Og så satte jeg på do da. Og så bare, åja. Så plutselig, jeg vet ikke helt hvordan jeg gjorde det, men plutselig bare kom jeg på Murdrox. Og når jeg skulle lage YouTube-kanal, så bare, ja, kan jeg få Murdrox også, ja. Og så en dag så fant jeg ut at, nei, nå skal jeg lage videoer. Og da bare brukte jeg Murdrox, så gikk jeg og lage en ny kanal. Er du sushi? Ja, jeg er faktisk sushi. Fordi du er rå. Takk. Spis mors flattbrød. Drikk melk. Spis en agurk. Skype. Ja. Kyss en telepotet. Kyss en telepotet! Kom da. Du, kom. Du, tenk å være så lenge da. Jeg vet ikke om dere kan se det. Men, du gjemmer seg noen pose her borte. Du, kom. Du, kom da. Kommer du? Ja, bra. Kom. Ok?
Kan du anbefale kanalen vår? Kan du anbefale kanalen vår? Ok, men først må jeg se, nødt til å se på en video. Da ser jeg på Nonstop Challenge, Swaggy Pigs. Kjempebra at jeg heter Jesus, subscribe til din. Like beskrivelsen. Du er skamfull. Bare stå på, så vil du nå toppen. Takk! Bland mors flatbrød med mors flatbrød. Hva er favorittmaten din? Da må jeg nesten si mors flatbrød. Det holder meg... Jeg går ned. Mors flatbrød er godt. Kan jeg få? Er du et flatbrod? Nei, jeg er en sushi. Kan du gi et navn til subscriberne dine? Steiner? Mørd, rocks i steiner. Mordere, det kan også gå av. Mordersteiner. Steinmordere. Hester. Analfabeter. Eller svin. Eller andre referanser til mine videoer. Giraffer, telepoteter, har mange valg. Skriv! Jeg kan skrive. Skriv i kommentarene hvilken, hva dere skal hete. Ok? Ja, bra. Ta og ring på naboen og stikk. Jeg tror ikke de var hjemme. Nei. Men gå over hele den jorden. Se hva jeg gjør for dere. Jeg går derfra. Og i hele jorden her. Og så bort dit. Nei, dere er bortskjemte. Dere er bortskjemte, altså. Herregud. Si at du liker Ole 3 år. Jeg tror det er pedofili. Så, ja, jeg liker det. Kan du se videoen min? Her kommer Merlin. Og bedømme den på en skala fra 1 til 10. Ok. Kjempebra, Tia T. Det var alt for denne gang. Skriv noe i kommentarene, så blir du kanskje med. Nå må dere skrive litt mer interessante ting enn pølseoppdatt. For nå var det veldig mange som skrev. Det er jo kjempebra. 49 kommentarer, tror jeg. Det er ganske bra. Så fortsatt skriv, så blir du kanskje med. Skriv noe interessant. Skriv... Oi, det var en gitar. Er du enig med meg? Er Hakkespett boken nummer 3 den beste boken noensinne? Det synes jeg. Så, ja.
subscribe.